Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Velkommen til Vlogmas 2018. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Dette er Vlogmas dag 7, og vi skal gi tips til julestrømpa. Jeg og Guro har på vårt to veldig flotte julegensere fra julegenserbutikken. På min så står det same procedure as last year James, som er da fra kvelden før kvelden. Vi kan linke begge genserne vi har på vårt i infoboksen under. Grevinnen og hovmesteren. For jeg har det med å si cheerio, Miss Sophie. Og det er løpte. Ja, det er mer jeg sier og som kommer derfra. Jeg har på meg en genser som det står make love, not lutefisk på. En statement jeg er meget, meget enig i. Vi linker nettsiden til julegenserbutikken under her. Vi har også en rabattkode som er god jul i ett ord. Da får du 100 kroner rabatt på et kjøp over 500 kroner. Som sagt så skal vi snakke om forslag til hva du kan ha i julestrømpa i dag. Vi lager jo strømpe til mamma hvert år. Guro lager også strømpe til Petter. Det har jo blitt en slags tradisjon at vi har med det her i Vlogmas, så vi vil jo ha det i år også, selvfølgelig. Vi begynner med det spiselige, og det er sjokolade. Enten så kan du legge opp i en marsipangris, standard. Jeg liker de med sjokoladetrekk på best, for jeg synes ren marsipan blir litt kjedelig i lengden. Ellers, hvis noen ikke liker marsipan, hvis de er allergiske mot marsipan, så for all del ikke gi dem marsipan. Men da kan du gi dem en annen slags sjokolade. Noe jeg liker å legge strømpa til Petter, fordi Petter elsker jo å bade, er sånne badebomber, eller hva det nå heter på norsk. Jeg fant den her på Rusta, blant annet. Det er en som har formet som en pepperkakemann. Ja, takk. Den kostet 15 kroner, jeg synes ikke det er så gærent. Hvis ikke man liker den lukta, eller hvis man ikke finner noe sånt nå, så er jo selvfølgelig disse helt vanlige badebombene. Er det det heter på norsk? Badekuler. Badekuler, ja. De er jo helt fine de også. Hvis vi fortsetter på badetema, så kan du legge med et rødt håndkle, eller en rød klut, eller noe i den duren der. For meg og Pia så synes vi det er veldig morsomt å få litt sånn beauty-ting og sånn i strømpa, fordi det er noe som interesserer oss. For eksempel en hårolje, det er jo veldig kjekt. Mange butikker har sånne små størrelser, sånn reisestørrelser, eller nå før jul så er det jo en del sånne gavepakninger og sånne ting. Så man finner masse forskjellige morsomme ting som kan være greit å putte opp i strømpa. Små søte antibak, de fant vi på normal. Du har en som det står ice cream på, betyr det at han lukter som is, eller? Jeg vet ikke helt om jeg vil si at han lukter is, men han lukta søtt da. Den lukta veldig søtt, og godt egentlig. Nummer to er det unicorns på. Altså jeg vet at dette kommer til å høres rart ut, men han gjorde jo faktisk det. Det er ikke det at det lukter hest, det bare lukter litt sånn magisk. Ja, det lukter magi rett og slett. Kjøkkenhåndkle. Mange tenker, det er jo ikke spennende å få, men mange synes også det er spennende å få. Jeg hadde blitt veldig glad for et kjøkkenhåndkle, fordi at det pynter litt opp på kjøkkenet. Det håndklet her er kjøpt på Rusta, og det står add some sparkle på det. Noe som passer hele året, fordi det er alltid kjekt med litt sparkle. Pluss, det kan hende du kjenner noen som nettopp har flyttet for seg selv fordi de har begynt på skolen et eller annet sted. Og det er jo sånne små, litt sånn interiør, kjøkken, ting morsomt å få i strømpa. Julepynt, fantastisk å få i strømpa. Jeg ga vel deg et eller annet med pingvin på i fjor, hvis ikke jeg husker helt feil. Det er ikke for sent å få julepynt på julaften, fordi du kan bare spare det til neste år. Pluss at hvis du er som meg og Guro, så rydder du ikke vekk jula riktig enda. Vi har to eksempler her, en liten nisse og et juletre. De er jo også veldig søte å få sammen da, for da kan nissen stå ved siden av juletreet. Kjøkkenmagneter. Den her står det love på, så den er ikke sånn spesielt jul, men det gjør ikke noe, fordi alltid strømpa trenger jo strengt at det ikke å skrike jul, for da kan du ha det oppe hele året. Lys eller duftlys. Dette er duftlys som lukter vanilje. Jeg vet ikke, men det lukter fantastisk godt i hvert fall. Jeg tror ikke det er regnvanilje, men det lukter vanilje-ish. Og så står det make it happen på forsiden her. Jo nærmere jul man kommer, jo mer sånne julelys kommer man også til å finne. Men siden det da allerede er julaften når man får strømpa, så er det jo greit å kanskje gi et lys som passer til resten av året. Og den mørke på fargen her synes jeg er sånn veldig fin, klassisk januarfarge. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg tror det er fordi jeg forbinder med nyttårsaften. Ja, litt moroheter må vi ha. Jeg fant den her på Rusta, den her også. Og det er en sånn hårbøyle med en sånn mistletoe på. Og den tenkte jeg jo at jeg skulle legge i strømpa til Petter, ikke si noe. Fordi at da kan han ta på seg den, så har jeg en unnskyldning for å gå og susse på den hele dagen. Ellers så tar han jern på meg. Og så sier jeg Petter. Sist, men ikke minst, så har vi juleblader. Akkurat det her er pondus.
Den så ikke så veldig jul ut heller. Ja, høstens beste blad. Men det var jo ikke noe julebladet i butikken. Nei da. Pluss at det er jo ikke alltid at favorittbladet kommer i en juleversjon. Nei. Så ta oss og prøv å spørre litt fram om hva som er favorittblad, sånn at du gir et blad som personen faktisk har lyst til å lese. Og hvis ikke du har lyst til å gi blad, så går det an å gi en bok, for eksempel. Det var våre tips til strømpa. Vi håper at vi ga noen ideer. Hvis dere har flere ideer, så legg dem gjerne igjen i kommentarene, sånn at både vi og andre kan lese flere ideer, for det er uendelig mye man kan putte i strømpa. Tusen takk for at dere så på. Vi håper dere har en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!